En god tilbakemelding er en tilbakemelding som fokuserer på det visse rammer, som for eksempel struktur, språk og så videre. Ikke presser den eleven, liksom. Man må på en måte vite hvor den eleven ligger allerede. På en måte, hvis det er en toerelev man skal vurdere, ikke putte forventninger man hadde puttet til en sekserelev, men kanskje en treere eller en firerelev. Liksom. Ikke presse alt for mye, men presse litt, litt og litt. Fordi jeg føler ikke, hvis man presser alt for mye, så blir det alt for mye stress, og man blir alt for umotivert av å få alt for mye press på seg. I alle fag, egentlig. Så. I 2019 så fikk vi en politisk bestilling i Oslo kommune, som handlet om at flere ungdomsskoler skulle jobbe redusert med karakterer. Og da startet vi et nettverk med 8 skoler som i 3 år har jobbet med dette. Det som har vært viktig for oss som skole er at utdanningsetaten har fasilitert et prosjekt sammen med Høgskolen i Innlandet som de har holdt fast i over tid. Og de har hatt med oss på råd om hvordan de skal rigge de ulike samlingene. I tillegg så har det vært verdifullt å møte elever og lærere fra andre skoler som forsøker å finne ut av litt av de samme tingene som vi finner utfordrende. Det tror jeg kanskje har vært noe av det som har vært viktig for at vi har klart å få til en utvikling på egen skole også. Vi fra Høgskolen i Innlandet lærer mye av å delta i utviklingsprosesser sammen med elever og lærere og ledere fra skoler i Oslo i nettverk. Når vi presenterer forskning og teori, så er det lett for å bli for grovkorna, så kan ende opp like gjerne i mindre klok praksis, men at praksisen blir klokere. Og det handler om fintuning, det handler om klokskap i hverdagen, det handler om hva slags grunnleggende forståelse man har for elevenes roller og lærernes roller i skolen. Og når vi får snakket med alle parter, med elever, med lærere, med ledere, så skjønner vi bedre hva må vi forske mer på, og hvordan kan vi kommunisere teori og forskning enda smartere, sånn at det faktisk gir den ønska utviklingen i skolen. Det har veldig mye å si hvordan de for eksempel skriver en tilbakemelding, om det er positiv, negativ, copy-paste. Fordi hvis det er en dårlig tilbakemelding, som liksom enten er copy-paste, men også bare liksom, du er uenig med den og gir ikke mening, da bare skyver du den til side på en måte, som den ikke er der. Og den tilbakemeldingen som var helt lik liksom, hele klassen min, og da bare ignorerte jeg den. Jeg leste den raskt igjen, og så la jeg den. Har jeg ikke sett på den siden, liksom. Så det har veldig mye å si hvordan du skriver en tilbakemelding, og hvor personlig den ofte er, da. Hvis du faktisk vurderer å bruke den senere. En ting jeg også synes er bra, som noen lærere gjør, er at de varierer litt hvordan de gir tilbakemelding. At noen ganger kommer det en skriftlig tilbakemelding, noen ganger så tar de det muntlig, og andre ganger spiller de liksom inn en video hvor de, i norsk for eksempel, at de går igjennom det du har skrevet og markerer og viser og sånn. Og da tenker jeg at med en gang at tilbakemeldingen på en måte blir litt mer interessant, ved at hvis det er litt variasjon, og da blir man kanskje også mer interessert og få den med seg og jobbe med det, da. Den viktigste endringen for meg når det gjelder hvordan jeg underviser nå og tidligere, er at jeg er mye mer opptatt av prosessen og det elevene gjør underveis, og ikke så opptatt av det ferdige produktet. Vi har fortsatt ferdige produkter vi skal komme i mål med, men inntrykket jeg får av hva elevene trenger hjelp til, hvilken veiledning de trenger, hva de står fast ved, hva de kan, det får jeg underveis i prosessen. Jeg har blitt mye mer bevisst på å følge opp elevene underveis der. Og da bruker jeg jo ulike måter på å få det til. Jeg har jo hatt eldre søsken som har gått på fagbordet her og har fått karakterer etter hver prøve eller vurdering, som har vært litt sånn, jeg hadde jo litt lyst på det i starten, for jeg syntes at det var liksom interessant å kunne liksom få tall og liksom vite hvor jeg ligger og sånn. Men nå har jeg bare opplevd det å få det under hver termin. Og jeg synes at det funker mye bedre, og da føler jeg selv at lærerne ser liksom hele min utvikling fra starten av halvåret til slutten av halvåret, for det er mye tid man utvikler seg på. Det vi har sett er at vurderingspraksis handler jo om læreplanarbeid og god undervisning. De nye læreplanene krever jo at man setter fokus på relevans, elevens interesse, og at man jobber kreativt med fagene. Og gjør man det, så vil jo det også prege vurderingspraksisen.